Velkommen til Forsøkskaniner. Så i dag skal vi teste hvordan vi blir påvirket av søvnløshet. Kan vi gå hjem nå? Vi skal teste hvordan hjernen vår påvirkes. Ja! Vi skal sjekke om det er bra eller dårlig å ta seg en powernap. Det kommer ikke til å gå bra. Bort hjem for 24 timer. Er du klar? Det er... Det er sånn koselig opplegget. Jeg gleder meg. Det blir kos. Det er hyttetur. For å virkelig undersøke hvordan 24 timer med søvnløshet påvirker oss, kommer vi til å gjennomføre 3 tester hver 12. time. Vi kommer til å skrive alfabetet baklengs for å teste konsentrasjonen. Vi kommer til å balansere på en linje for å teste motorikken. Og vi kommer til å spille memory for å teste hukommelsen. Vi kommer til å sammenligne våre første tester med de vi tar senere, for å få fram et resultat. Jeg kommer også til å powernappe i 15 minutter mellom hver test, for å se om det påvirker resultatet. Tipi langstrømpe. Er det her vekkeklokken min liksom? Ja, jeg tror det. Jeg kommer ikke til å våkne det her da liksom. Jeg skal i hvert fall fargerike hele boka her, det er mitt mål. Jeg skal greie det på 24 timer fremme. Dette er denne her. Skal få Maria for Elsa. Jeg er allerede trøtt og sliten. 24 timer, det... Herregud. Jeg har vært våken i 24 timer og lignende før. Jeg skal ikke gi meg, for å si sånn. Jeg skal klare det. Og jeg merket da at jeg følte meg som jeg var ganske ruset. Når du er i et 10 kvadratmeters rom, så er det ikke akkurat så veldig mye å finne på, men... vi får gjøre det beste ut av det. Til slutt så tror jeg kanskje jeg river litt i den skummen som henger på veggen her, liksom. Jeg satser på at jeg blir en bedre mann av dette her. Jeg blir en bedre mann. Av å sove? Jeg kommer sterkere tilbake. Nei, jeg er ikke misunnelig i det hele tatt. Altså, det er sikkert utrolig deilig å legge seg ned, men er det sånn... Så må du opp igjen også. Mm. Liksom. Jeg kommer til å være her til å... være vittne til det. Den skal ikke stå der for alltid i verden. Nå er det 10 sekunder. Nå er det samme 5 sekunder du skal legge deg, Brevan. Get to bed. 2, 1. La, la, la! Fuck deg, Dennis. Det er litt vanskelig å si, egentlig. Jeg tror den første powernappen her var mer sånn her strategisk hvordan jeg skal sove på de andre powernappsene. Fordi at jeg sleit litt å begynne med. Denne forbannet klokken lager veldig mye lyd. Så, pluss den andre klokken som tikker. Så det blir sånn dobbelt tikking i utakt, og det irriterer meg. Hvordan har du det? Første wasten av 15 minutter. Jeg fikk jo aldri sovne skikkelig, men jeg har jo slappet av da. Er du trøtt, eller er du våken? Mer trøtt, eller mer våken? Jeg kjente de to-tre siste minuttene der, så holdt jeg på å sovne. Det var sånn drifting, sant? Men da visste jeg at det ikke var så lang tid igjen. Ja. Så da bare... var det akkurat så jeg bitchla for meg selv, liksom, til å ikke... Nei! Back to business. De som ser på kan tro at jeg har døgnet før i 24 timer, men det er noe helt annerledes når vi ikke sitter på en PC, først og fremst. Jeg har brukt 4 timer på det meste verket her. Sett deg inn i en rom med en Pippi Langstrømpe. Og sitte her hele natta, så skal vi kunne måle det her. På dette bildet her, så har hun en sånn knappe ting. Hvordan jeg blir når jeg blir trøtt. Jeg kan bli... Men her, så har hun bare ødelagt genseren sin, og ingenting sånn. Litt sånn småirritert over det. Akkurat nå, så tror jeg Freba skal få lov til å... Han begynner å bli crazy der borte, og Pippi... Du ser ut som en sånn mermaid der du sitter.
så skal jeg ikke gjøre meg. Ah, Preben, er du klar for alfabetet igjen? Ja. Ah, skal jeg bare telle ned, da? Kjør på. 3, 2, 1, gå. Og som dere kanskje merker, så er ikke konsentrasjonen helt på topp. Og allerede etter 12 timer kan vi se at vår søvnløshet påvirker våre resultater. Preben derimot ligger nærmere sin første test, så powernappen hjalp nok kanskje. Man kan lett se at vi begge er veldig, veldig trøtte, og det påvirker oss negativt. Minus 3 av 10 er det jeg vet det her. Da minus 5 er en opplevd atombombe på close hold. Jeg er klar for å gi meg. Sykt! Der, 16 minutter. Gjør meg klar til å sove. Problemet er at jeg vet ikke om jeg klarer å sovne nå, faktisk. Jeg er litt usikker på om jeg... Oi. Jeg er glad for at jeg slipper powernaps. slipper å se, slipper å oppleve det der. Jeg har ikke vært borte i den gudsflotte senga heller. Jeg har ikke lyst til å røre den, jeg har ikke lyst til å vite hva jeg har gått glipp av. Så jeg har vært der inne. Stakkars Preben. Fikk du sove? Hæ? Fikk du sove? Jeg vet ikke. Helt frem til nå så var powernap ok. Nå var det. Hvis du er ute og kjører bil lenge, sant, så de oppfordrer deg til å stoppe. Så, men da fokuserer du på noe. Her sitter du inne i et glatt celle og bare venter på at det skal gå 24 timer. Det er ikke... Nei, powernap. Jeg vet ikke. Nå er det i hvert fall bare tortur. Du våkner litt i liv da, når det er halvtime igjen. Gi meg siste testen nå! Burde være positiv. Done! Skal vi ta først, Preben? Ja, veldig gjerne. 2, 1, go! Det er bra, da. Yay! Oi! Nå er greiene. 2, 1, kjør. Don. 2, 1. Sånn. Så der har vi det. Etter 24 lange timer, så har vi resultatet. Man kan enkelt si at alt gikk mer langsomt jo lenger vi var våken. Vi kan også si at det gikk enda verre for Dennis sin del, som ikke fikk ta noen powernaps. Tiden han brukte ble forlenget med 2 minutter og 12 sekunder, mens min til sammenligning ble forlenget med 1 minutt og 8 sekunder. Så, om du må holde deg våken i 24 timer, ta powernaps. Men hvis du for eksempel har en prøve dagen etter, ikke ta en all-nighter. Da ender du opp som oss. Endelig ferdig! Preben. Preben. Er du trøtt? Ja, det er vi begge. Og dette var resultatene av en søvntest. Anbefales ikke. Og sjekk ut det som kommer nå for å se hva som kommer i neste avsnitt av Forsøkskaninene. Ha det. Nå skal jeg sove. Preben sover allerede, tror jeg. Preben. Preben.